What do they say? Men samtidig så er det jo helt ulidelig, ja, hva man gjør. Ja, da, det skal jeg si. Men det er liksom, det er litt både og alt, det er også at noen av de barna får fordelen på grunn av de kjennskaper. Ja, men personlighetsmessig så har de ikke fordel av det. Men dere har kanskje noe sånn at dere samler opp? Ja. Men tar du opp, når du driver og filmer sånn, tar du da opp alt vi, det vi... Kombinasjonen av begge deler. Ja, men det er det verste. Men dere har hørt den der historien om Dagbladet, noe som skulle teste om Oslofolk virkelig er så kjipe som alle sier. Føler du deg bra, trenger noen hjelp, og de bare, journalisten liksom, hurra! Endelig en Oslomann som bryr seg om folk da, ikke sant? Ikke bare er kjip å gå forbi, men han var bare på besøk fra Kristiansand, han. Han var ikke fra Oslo, nei. Ikke fra Oslo. I størst mulig grad. Nei, ja. Folk bor i en torsjåbord, så innbygger folk bor i enebord. Da er du optimist. Ja, ja, ja. Og det kom en vekter, og han prøvde å si det til folk også. Og liksom jage folk da. Klokka 8. Ja, da fikk hun høre at dette er offentlig grunn. Ja, det fikk hun høre, og det ble jo tatt opp i bystyret også. Om det så er mye eller lite. Det er liksom så plagsomt. Igjen, det er jo mer... Alle sånne normale ting, du bare står på hodet. Og så plutselig så er du... Thank you.
University. Karl Johans gate. The Royal Palace. University Gardens. Palace Gardens. Laura Ashley store. That's new.